5 år gammel flyktet han med mamma og pappa fra det islamske diktaturet i Iran. Via Tyrkia kom han omsider til Norge og begynte sitt liv i en liten bygd. I dag er han stortingspresident i Norge, nest etter kongen i landet. En del av hans reise handler om gode naboer, en prest som lærte han norsk, og et inkluderende fellesskap i misjonskirken i Skotselv. Vi skal bli kjent med en fascinerende nordmann, stortingspresident Masud Gharahkhani. Masud Gharahkhani, hva er det beste med det norske samfunnet? Det beste med det norske samfunnet er jo den samfunnsmodellen vi har, da. At vi har en sterk velferdsstat hvor vi stiller opp for hverandre, at naturressursene eies av fellesskapet. Og så er det jo menneskene, da. Fordi, som jeg alltid sier, det er liksom noe med folka. Uansett hvor du kommer, så er vi flinke til å ta vare på hverandre. Og den her frivillighetsdugnaden, det finner du uansett hvor det er. Jeg kommer rett fra Karasjok, omtrent. Og da var jeg prøvde snøskuter. Men da var det jo noe frivillig som hadde satt i gang et sånt flott tilbud om liksom både store og små samlet seg. Og for meg selv, når jeg kom til Norge, så var også frivilligheten en viktig del av at jeg klarte meg. Så det er folka med Norge. Men det verste? Nei, det verste med Norge, kanskje at det, noen ganger da, så har vi tatt ting for gitt. Det må jeg jo si. Altså at man tenkte at dette demokrati eller det samfunnet vi har, sånn har det alltid vært, men det har jo ikke det. Men det må jeg jo si at det har endret seg veldig, da. Og jeg har jo nok noe med urohetene som er og konfliktene i verden, ikke sant? Ting har kommet tettere på oss, og kanskje mange av de verdiene vi har tenkt at sånn har det alltid vært. Nå snakker vi mer om det. Men når du ser 20 år frem, er du pessimist eller optimist på vegne av det norske samfunnet? Det er jo avhengig av hvordan vi velger å utvikle samfunnet selv. Dessverre så ser vi jo at det står ikke så veldig bra til for demokrati i verden. Akkurat nå så er vi faktisk tilbake igjen til før Berlinmurens fallnivå. Og det er urovekkende, ikke sant? Og året vi er inne nå er jo en sånn supervalgår hvor veldig mange mennesker skal bruke stemmeretten. Så det bekymrer meg. Men heldigvis da i Norge så topper jo statistikk og både demokrati, pressefrihet, ytringsfrihet, og det er jo verdier vi må ta vare på. Og så er det også å sørge for at den vanskelige tiden vi er i nå, ikke sant? Hvor mange opplever usikkerhet, men også dyrtid, at vi har en fordelingspolitikk som gjør at folk kommer godt ut av det. Fordi det er jo noe med hvordan samfunnet utvikler seg, ikke sant? Vi er et land med små forskjeller, og det må vi også ta vare på. Hva er ditt bidrag fra den plassen du har til at dette landet skal være bra om 20 år? Altså jeg, fra dag 1 hvor jeg ble valgt som stortingspresident og fikk den tilliten, så har jeg vært opptatt av å påpeke at vi må ikke ta demokrati og frihet for gitt, og jeg bruker alle anledninger til å snakke opp det norske demokratiet, men også at folk må delta. Altså folk må delta i offentlige debatter, folk må stille opp for ulike politiske partier og være med og bestemme i kommunestyrer og fylkesting og storting. Og så snakker jeg også om samfunnsmodellen, da. Det er jo det som gjør at vi er et godt land å bo i. Fortell om din familie. Jeg er jo født i Iran, hovedstaden Teheran, i 1982. Og mine foreldre, de var jo en generasjon unge mennesker da, som hadde begynt å få litt utdanning, begynt å se litt hvordan verden var, og var med på å gjennomføre en revolusjon i 1979 i Iran. De som er kanskje litt godt voksne husker Shahen i Iran, en markant skikkelse i sin tid. Og de gjennomførte da revolusjonen, for de drømte da om demokrati, frihet, rettferdig fordeling av oljeressursene, altså den samfunnsmodellen som vi har i Norge. Men dessverre sånn gikk det jo ikke da. Ekstremistene tok over. Og inn i den tiden ble jeg født da. Det er jo egentlig veldig mange barn som ble født da, også etter revolusjonen i Iran, fordi fortsatt så var jo håp om at det man gjorde av revolusjon, skulle man faktisk se en effekt av. Det gjorde ikke. Og så havna landet i en sånn langvarig krig mellom Iran og Irak, og det var vel en av de, når jeg snakker med mine foreldre da, så var jo en av de nettene hvor det var daglig bomberegn over Teheran da, hvor vi var da i en kjeller for å i hvert fall oppleve trygghet, selv om hvis bomben hadde falt, så hadde det nok ikke hjulpet å være i kjelleren hjemme hos bestemor og bestefar vi var, men det var liksom det vi hadde å forholde oss til for å oppleve litt trygghet, da. At foreldrene så på meg og tenkte, vi har tapt landet til ekstremister, og nå er det krig, så vi er nødt til å flykte for at vår sønn skal få frihet og demokrati. Og da startet jo en ny reise, som etter hvert gjorde at vi kom til Norge.
Shahen var en slags keiser i Iran. Det betyr keiser, etter det jeg har forstått. Og han tiltok seg stor politisk makt og kontrollerte ressursene. De som styrer landet i dag, og som har gjort det siden 1979, de har jo skapt et land som mange flykter fra. Hva var det som gjorde at dine foreldre lot seg forlede til å tro at revolusjonsbevegelsen skulle gi dem et bedre liv? Du, altså det var rett og slett at ikke sant, noe av det som er litt sånn paradokset er at Shahen iverksetter jo mange utdanning- og kompetansereformer. Han sendte jo veldig mange til utlandet, blant annet til USA for å studere. Og så kom de tilbake, og så begynte de å skjønne litt hvordan demokratiet funket, at du faktisk skulle ha muligheten til å stemme på ulike politiske partier. Du skulle ha et parlament hvor det var folkemakt. Men de reformene kom jo ikke. Og man så jo også at de enorme oljeressursene Iran hadde, den ble jo heller ikke rettferdig fordelt. Så det var liksom store forskjeller i samfunnet. Og da gjennomførte de da, som unge idealister da, tenkte at nå gjennomfører en revolusjon, og så får vi til demokrati, frihet, rettferdig fordeling av naturressursene. Så var det forskjellige fraksjoner, og dessverre så var jo da den fraksjonen vi ser fortsatt styre 44 år etter revolusjon, ayatollahene som tok over, og det gikk jo til noe enda verre. Og under Shahen så hadde du kanskje en liten elite rundt han da, som levde veldig godt, men nå er det jo utrolig mange ayatollahere og deres familier som lever utrolig godt med korrupsjon og fellesskapets ressurser, og så ser vi alle sammen dessverre mangel på menneskerettigheter, demokrati og frihet. Og det er jo som du påpekte. Tenk deg at det er et land hvor over 60% er under 30 år, høyt utdannet, både kvinner og menn. Og de fleste de opplever at de har ikke noe framtid. De fleste vil flykte det landet og komme til et annet land, fordi de ser ikke at det er mulig å leve under det regimen. Iran spiller jo også en rolle på den geopolitiske arena. Hva tanker har du om den virksomheten som presteregimen nå bedriver i Midtøsten spesielt? Jeg tenker jo det interessante er jo å se hvordan disse autoritære regimene i verden faktisk finner hverandre. Altså Russland, Iran, Nord-Korea, Kina. Det er jo slik at når jeg snakker med min kollega Stefanchuk, som leder parlamentet i Ukraina, vi har ofte kontakt sammen og blitt veldig nære venner, så vet jo jeg det at de missilene som nå sendes over hodene og på folk i Ukraina, det er jo Iran som gir da, til Putin. Og vi ser jo også iransk betydning i Midtøsten, enten det er Houthiene, eller det er det som skjer i konflikten i Palestina og Israel. Så, og vi vet jo hva slags verdier de står for. Så de har jo dessverre mye innflytelse, og vi vet jo på hvilken side de er. Utslettelse av staten Israel står høyest kanskje på agendaen. Hva tanker gjør du deg om det? Ja, men det viser jo bare hva slags regime det er, ikke sant? Og det er jo det som er så trist i mange av disse konfliktene, er at du har jo mange sånne land som egentlig ikke er opptatt av enten, altså palestinernes beste heller. De er bare opptatt av mest mulig konflikt og kaos, for det er den måten de beholder makten sin på. Og det er jo derfor det som er avgjørende, da, at man ikke overlater at verdenssamfunnet skal være styrt av de. Så det er det jeg ofte sier til mange av mine kollegaer som jeg møter, at det er viktig at vi som står for demokrati også klarer å stå sammen. Og nettopp være en kraft mot disse autoritære regimene. For hvis det er de som styrer dagsøyden, så vil vi alle sammen tape. Ta oss tilbake til Teheran, Istanbul. Hva husker du fra tiden når du flyktet fra Iran? Altså jeg har jo ikke, jeg var 5,5 år når vi flykta, så det er ikke mange minner jeg har hvis jeg, kanskje altså det minnet som er sterkest for meg da, og det er jo fordi det skjedde så ofte. Det er jo nettopp dette at jeg måtte fort i armene til mamma, pappa, bestefar, fordi det var det daglige bomberegnet over Teheran, og det skjedde omtrent rundt natterstider hver eneste dag, og det var dramatisk. Og etter hvert så, den første gangen så trodde jeg at det var sånne stjerner som skinte på himmelen, og så lærte jeg meg etter hvert at det var daglig bomberegne da over Teheran. Så jeg pleide alltid å si, er det Saddam Hussein som kommer igjen? Så det var liksom, det er det minnet da, og det unner jeg ingen barn å ha. Men jeg har jo noen gode minner også, fordi vi bodde jo som en storfamilie i Iran. Ikke sant? Og det var jo også et tøft valg for mine foreldre, fordi når vi valgte å flykte, så ville ikke mine besteforeldre være med å flykte. Det var sånn at uansett hvor helvete det var å bo i det landet, så ville ikke de flykte det landet de var født i da.
Men det gode minnet er jo da besteforeldrene mine og bestemor da, som lagde mat og lukten av maten og den varmen fra de da. Bestefar har dessverre gått bort. Jeg blir alltid veldig sånn rørt når jeg snakker om han, for han betyr mye for meg. Jeg rakk heldigvis begravelsen hans. Bestemor lever. Men hun har ikke hatt dessverre muligheten til å se på veldig lenge, med unntak av telefonkontakt, for det er jo ikke mulig for meg å besøke Iran. Nei, hvorfor ikke? Det er rett og slett fordi det politiske engasjementet jeg har, og det jeg står for, og folk vet jo hva jeg mener om det regimet, så er det ikke mulig for meg å besøke det landet lenger. Du kom til Norge via København. Ja. Fortell om dine minner fra ankomsten til Norge. Ja, altså vi kom jo til København, og så ble man spurt, dette er Norden, hvor vil dere? Var det liksom noen som kunne dra til Sverige, og så var det liksom, Norge da. Og reisebyrået, det var en gammel general som ville hjelpe folk ja, fordi, å flykte. Ja, fordi vi kom jo først til Istanbul da, ikke sant, til Tyrkia. Årsaken til at vi valgte Istanbul er jo, og det var to veier ut av Iran på den tiden der. Det var enten Pakistan, eller så var det Tyrkia. Og vi valgte Tyrkia. Det ene er at vi kunne dra dit som turister, og vi hadde gjort det før, vært på en sånn liten ferietur dit. Og det andre er at det kunne være en fin dekkhistorie, fordi pappa jobba jo i departementet, og hvis det kom ut at vi skulle flykte, så kunne jo det få alvorlige konsekvenser for han og vår familie. Så det kunne være en fin dekkhistorie at du skulle bare på en liten tur til Istanbul. Så vi dro til Istanbul, og vi hadde med oss litt penger, fordi på en tida der så var ikke den iranske valutaen helt elendig ennå, så vi klarte å veksle inn det man hadde. Men sånn er jo da, alle som har opplevd det her på flukt, at man tenker at man har nok penger, men det er ikke det. De pengene blir fort borte, og vi gikk fra å være turister til å bli illegale flyktninger. Og på den tida så hadde ikke Tyrkia internasjonale konvensjoner de var en del av, så det var ikke uvanlig at hvis du ble tatt av tyrkisk politi, så ble du bare sendt tilbake. Så vi måtte da bo i en veldig lite hyggelig leilighetsblokk, for det var nesten ikke noe som bodde der, det var mørkt og størselig. Men det var jo også litt av poenget for at man ikke skulle synes da i samfunnet. Og min pappa prøvde jo å finne vei for oss å komme oss videre på da. Og drømmen var jo da California og Los Angeles, fordi der hadde pappa en onkel som hadde reist før den iranske revolusjonen. Og de hadde gjort det ganske bra, og hadde etablert seg, og der er det jo rundt i hvert fall 500-600 000 med iransk bakgrunn som bor. Og der kunne man komme og starte et godt liv. Men pengene ble borte, og vi hadde hatt ett forsøk på å komme oss videre. Pappa hadde kommet i kontakt med en som ble kalt for generalen, som du nevnte. Han var jo en menneskesmugler, for det han var. Men han var en god menneskesmugler. De finnes det nesten ingen av lenger i den verden vi er i dag. Og han hadde nok jobbet i etterretningstjenesten under Shahen, og så var han nå, og hadde da amerikansk statsborgerskap, såpass visste vi om han, men ikke liksom navn og alt det, han ble kalt for general, men han var der for å hjelpe opposisjonelle over. Så var det slik at etter mislykka forsøk på å komme oss videre, den ene turen til flyplassen, når vi kom tilbake til den leiligheten da vi bodde, så hadde vi bare $1 igjen, og hadde ikke betalt av husleie den måneden. Og pappa tok jo kontakt med familien i USA. De hadde prøvd å sende penger til oss, men det var jo ikke noe bankkontooverføring eller VIPs og alt det vi har i dag. De hadde bare liksom sendt penger i konvolutt. De konvoluttene kom aldri fram til oss, for å si det på en måte. Men så sa han generalen noe. Altså, jeg tar vare på dere. Jeg skal i hvert fall sørge for at dere har mat og tak over hodet, og jeg skal få dere over. Og så kom det tilbake at nå er det en mulighet til å komme seg til Norden. Og da startet vi å reise, så da kom vi da til København. Og så ble vi spurt hvor vil folk, eller om Sverige var en mulighet, om Danmark kunne man bli, eller var det Norge, og vi sa Norge. Og så landet vi da på Fornebu da, en kald novembernatt, og det var nok en sånn, litt av en sjokk å komme. Ja, tenk, Los Angeles var drømmen, og så ble det da Fornebu, jeg tror det var rundt en del minusgrader da når vi landet. Fortell om dine unge år i Norge. Vi var jo noen måneder på asylmottak på Larkollen, for da var det mottak hvor vi var, i hvert fall veldig mange barnefamilier som var der. De som har besøkt asylmottak i dag ser jo at det har blitt veldig sånn institusjonspreg, mens da var det jo sånn institusjonsbygg, men det var veldig mange eneboliger med ulike etasjer, og der bodde barnefamilier. Og etter hvert når det ble sommertid, så var det jo epletrær, og det var veldig flott, men det beste der,
var jo alle de frivillige da, som var en del av stedet. Alt fra hun som da var daglig leder på det mottaket, som stilte opp for oss, spesielt for mamma og pappa, og sørget for at de kunne begynne å lære seg norske språk, for det var jo ikke noen sånn norsk-persisk ordbok. Og så var det da en som het Per Prest. Jeg lærte meg at alle prester bare ble kalt for Per Prest da, på mottakene. Som også kom der og hjalp til frivillig da. Så mamma, kort tid etter at vi kom da, til dette mottaket der, så ble hun spurt av det lokale kirkemiljøet om hun kunne komme og holde en tale. Og mammaen min er veldig annerledes enn meg og pappa da, som er vant til å være med i politikken og snakke med folk, så jeg er litt mer sånn beskjeden type. Men hun sa ja til det, og gikk og holdt en tale. Det var sikkert ikke bra norsk og litt dårlig grammatikk, men at hun kom til kirken, kunne holde en tale, og folk klappet og ga klem, og dette var liksom så bra etter noen få måneder. Det gjorde jo da at hun fikk selvtillit da. Så det var starten. Og så fikk vi da etter hvert spørsmålet, hvor vil dere bosette dere? Og da var det hun som var da leder av mottaket, som sa at jeg vil anbefale at dere ikke drar til en storby, men drar heller til en liten sted, altså distrikt. For der, ja, hun hadde en forståelse av at det var bedre måte å komme i gang med livet på. Og det var jo riktig, for da endte vi opp et sted som heter Skrive Skotselv, men det sier Skotselva da. Som er cirka en halvtime utenfor Drammen. Rundt 700 innbyggere var det da, og det er ikke noen flere innbyggere i dag. Og der ble vi bosatt et lite sted der igjen da, som heter Kopperud. Og vi ble bosatt i en rekkehus. Naboen vår var da Pia. Og kort tid når vi liksom kom på plass der, så banket hun på døra og sier «Hei, jeg heter Pia, og dere kommer til å se veldig mye av meg». Og det var riktig. Og det flotte med Pia er at hun ble en bonusbestemor for meg da. Så allerede første julaften vi var der, så inviterte hun oss hjem til henne, og gikk vi rundt juletre, og vi spiste juleribbe, og jeg fikk julegaver og lærte om jul- og juletradisjoner. Men hun var nok viktigst for mamma da, for jeg kom dit, og etter kort tid så ble jeg jo bare han maser fra Kopperudsvingen. Altså jeg lærte meg språket, ble en del av lokalsamfunnet, var med i misjonskjerka, var naturlig liksom, møteplassen for meg, selv om jeg er muslim. Mens for mamma så var Pia viktig, fordi igjen da så jobbet Pia med norske med mamma, og så sa til mutteren da, som heter Sara, «Sara, har du tenkt å jobbe i Norge?» «Ja», sa mamma. «Ja, det er bra for sånn her i Norge, men hvis du skal jobbe og vi bor på bygda, da må du ha bil.» «Åja, ok, ja, sånn var det, for du måtte ha bil for å ikke sant, komme og finne arbeid.» Så det var liksom, hvordan sparer vi penger til at du tar førekortet, og hvordan sparer vi penger til at du kjøper deg bil? Så det var sånn step by step da. Så et flott lokalsamfunn, så de har en stor ære for at jeg og min familie klarte oss ganske bra i starten. Hvem var det som betalte Pia for å hjelpe dere? Pia var alene. Godt voksen dame, hun hadde ikke familie rundt seg. I hvert fall så var det dessverre sånn at de kom ikke ofte på besøk, så vi fant hverandre. Så hun var helt avgjørende for oss, og etter hvert så ble vi avgjørende for henne. Så som jeg sier, så hun var jo bestemor, og tok vare på hverandre. Det var jo liksom den måten. Du var innom Misjonskirken, det må du fortelle litt om. Våre seere vil jo interessere seg for det. Ja. Hvordan ble unge muslimske Masud tatt imot der? Ja, det ene er at det var jo ikke på en tida, da, helt i begynnelsen var det ikke noen ungdomsklubb i bygda, så Misjonskirka var liksom den forsamlingslokalen vi samlet oss. Da. Og det var jo ganske bra sted å komme. Der lærte jeg om Jesus, lærte meg om Bibelen og kunne salmene mine, og ja, det gjorde jo at jeg var, på den tiden i hvert fall, så var jeg, når vi hadde kristendom da, som det het da, på skolen, så fikk jeg bedre karakterer i kristendom enn de kristne, for jeg var flink til å pugge og kunne salmene mine. Og det var jo massevis av aktiviteter, ikke sant, for oss barn og unge på det stedet der, bordtennis kunne samles. Men ikke en eneste gang ble jeg spurt om hva gjør du her? Hvorfor er du her? Det var liksom helt naturlig. Og jeg ble heller ikke spurt en eneste gang, men du bør konverteres. Det var heller ikke liksom noen diskusjon. Så Misjonskirka var liksom fritidstilbudet mitt. Flotte mennesker, og mange av de har jeg kontakt med da, gjennom sosiale medier eller skjer innimellom. Og så er det
Og når jeg gikk på skole, så var jo også det å være med på skolegudstjenester også helt vanlig. Så jeg kaller jo Svein Ludvig for fortsatt presten min. Han var presten min da. Og det var helt vanlig, helt vanlig. Dette var del 1 av Vi møtes på tvers. Straks får du en kort og viktig reklamepause, og etter det får du blant annet se dette. Norge er et kristent land, sier de. Hva rolle spiller det i dette, utformingen av den norske samfunnsmodellen? Kristne verdier, har du noen refleksjoner rundt det? Jeg er jo så heldig at jeg får også lede jubileumsåret Norge i 1000 år. Og det som er viktig for meg da, når vi har hatt de prosessene på hvordan skal vi gjøre det, så må vi også markere vår kristne historie og kultur. For det er jo en viktig del av det norske samfunnet. Og det handler jo om alt fra flotte bygg da, som vi har i alle lokalsamfunn, som er kristne bygg. For meg så kan jeg gå i Bragernes kirke, og for meg også er det Guds hus, selv om jeg er muslim. Og jeg har for så vidt for min del, så har jeg vært flere ganger i kirka enn jeg har vært i en moské. Det er den måten jeg har vokst opp på. Og det har alltid vært en del av lokalsamfunnet mange steder. Da. Men også de kristne miljøene er jo en viktig del av frivilligheten i Norge. Misjonskirka var jo en viktig arena for meg. Så det er en del av norsk historie og kultur. Takk for at du ser på Vi møtes på tvers, som er et program fra Kristen Media Norge. Du kan være med og støtte oss i det vi gjør ved å sende en gave til VIPS 763805. Dette programmet bygger på at vi som tror på Gud kan møte hvem som helst, lytte til og høre deres historie, og samtidig være frimodige på det vi tror er sant og godt, og som vi finner i Bibelen. I arbeidet med disse programmene har vi opplevd at folk også vil møte oss på vår hjemmebane. Det er gjennom sånne møtepunkt vi tror Gud kan virke på oss og på de vi møter. Hvis du tror på dette og vil hjelpe oss med å lage flere sånne program, kan du hjelpe oss med å sende din gave på VIPS 763805. Gud velsigne deg. Du spiste altså svineribbe på julaften, ja. Du gikk i misjonskirken, du gikk til konfirmasjonsundervisning til og med. Ikke typisk det bildet vi har av muslimer som innvandrer til Norge. Hvordan ser dette ut i ditt liv? Altså, ikke sant, mine foreldre de syntes jo dette var veldig bra. De ville at jeg skulle lære meg det norske samfunnet. De ville at jeg skulle være en del av lokalsamfunnet. Og jeg tenker jo det bare er bra, ja. Altså jeg lærte om det, det har gjort meg til en bedre menneske, og det var jo liksom sånn det lokalsamfunnet var da, ikke sant? Jeg ble jo fort amas ut fra Kopperud, jeg var ikke amas ut fra Iran eller Teheran eller han muslim, det var liksom ikke en diskusjon. Vi var på samme arenaer, lærte om ting, og om du lærer om andre religioner og andre kulturer, det er bra da, det synes jeg bare er fint. Men det at det har gått så bra med deg på mange måter. Det tilskriver du veldig det lokalsamfunnet og norsk samfunn og kultur og så videre. Men noe av hemmeligheten ligger vel kanskje også i mamma og pappa. Absolutt. Som var veldig besluttsomme om at de skulle integreres i det samfunnet. Hva var det? Du har vært litt inne på det, men fortell litt om deres mål og mening med å etablere seg. Budskap fra mamma og pappa, altså faren min har alltid vært kamerat, mamma har vært disiplin da, sånn har det vært. Men det var ikke sånn, når vi kom til Norge, det var de begge to. Det er at begge ville jobbe, begge ville bidra, begge ville stå på beina, og de var opptatt av at jeg skulle ta utdanning. Fordi noe av det første som stengte ned etter iranske revolusjonen var jo høyskolene og universitetene, fordi ayatollahene tenkte at folk som har utdanning og vet litt hvordan samfunnet funker, de kan være truende mot oss. Så de mistet jo den muligheten, ikke sant? Så det er sånn, når vi kom til et fritt og demokratisk land, du kan gjøre hva du vil, Masud. Du kan gjerne bli stortingspresident, men du må ta jeg tenkte ikke på det på den tiden der, altså, for å si det sånn, men du må ta utdanning først. Det var budskapet. Og for de så var det helt naturlig at du skulle være en del av lokalsamfunnet, ikke sant? Altså, at jeg var med i misjonskirka, var med på alt i konfirmasjon, og presten min som sa Masud, så langt, men ikke lenger nå, for da var jeg liksom til og med på vei inn i kirka den dagen hvor vi skulle, ikke sant? Men sånn var det, og de syntes det var flott.
Og det var jo bra for de selv, for det er den måten de lærte seg norske språk på, fikk nettverk og fikk jobb og sto på egne bein, og de ville også at jeg skulle bli en del av lokalsamfunnet. Jobbet, sier du, jordbærplukkere. De begynte på bunn, dine foreldre. Det gjorde jeg. Så de var jo opptatt at med en gang så skulle de i gang å jobbe, stå på egne bein. Så de begynte som jordbærplukkere, og etter hvert da så hadde de ulike jobber. Pappa begynte jo innenfor byggenæringen, jobba litt med det, for en sånn stor byggenæringsselskap som var da i kommunen vår. Mamma jobba mange år i barnehage, og i dag så er mamma lærer da, for etter hvert så valgte hun å utdanne seg, så hun er lærer i voksenopplæring og lærer nye flyktninger i norske språket. Og pappa jobber i NAV og hjelper nyankomne flyktninger å komme på bein og bli integrert. Du og din familie, kanskje mest pappa, fikk også møte skyggesiden ved den norske integreringsproblematikken. Fortell om møtet med nynazister og rasister i området. Altså, jeg opplevde ikke rasismen eneste gang gjennom barndommen og oppveksten i Skotselv. Ikke en eneste gang. Jeg har møtt mennesker som har opplevd det, ikke sant? Hvis du har opplevd rasisme, så er det noe du aldri gjør med. Jeg var heldig, jeg gjorde aldri det. Det handler litt om lokalsamfunnet igjen, men sånn det var der. Men første gang jeg opplevde rasisme, var jo når jeg ble med i politikken. Det var jo slik at min far da, han hadde jo sagt ja til å være lystefyll, som det heter. At du sier ja til å stå langt ned på en eller annen kommunestyreliste. Og så er pappa min sånn at det er aldri en liten tur i butikken med pappa. Han snakker med alle mennesker, og alle mennesker har lyst til å snakke med han. Og han blir både elsket av Fremskrittspartifolk og Høyrefolk, og uansett hvilken parti, det er, altså, han snakker med alle, er god venner med alle. Sånn er pappaen min. Så poenget er at når han sa ja til å være sånn listefill, så fikk han jo så utrolig mange personstemmer at han kom rett inn i kommunestyret, og ble skikkelig aktiv i lokalsamfunnet og var mye i media. Og etter hvert så meldte jeg meg inn i AUF og ville være med i politikken. Og så var det sånn at jeg kommer hjem da, en dag, og så ser jeg da i Kopperud, da, der vi bor, at det er masse politibiler i området. Kommer til døra, ser mamma gråter. Og da skjønner jeg at det har kommet drapstrusler mot pappa, og også mot meg, fra et høyreekstremt miljø. Og da begynner pappa å fortelle at han over tid har opplevd at høyreekstrem miljø har trua han. Han opplevde en gang når han skulle kjøre hjem fra ungdomsklubben og jobbe, at han prøvde å kjøre front mot den. Og han hadde også vært den lokale banken hvor en av de høyreekstreme fra Vigri da, hadde spyttet på han og hadde liksom falt litt sammen som menneske der, men ble tatt vare på av bankkunder og ansatte som var der. Og for mamma så var jo hun både utrolig lei seg, fordi pappa ikke hadde delt dette med oss andre, men det var jo hans måte å beskytte oss på, ikke sant? Han ville liksom ikke fortelle det sånn at vi gikk rundt og var bekymret. Men hun var også skuffet da. Sånn, tenk altså, vi kom til Norge, vi har stått på fra dag én, vi jobber, vi betaler skatt, er en del av lokalsamfunnet, og så er liksom, er dette takken? Det var jo dette vi flykta fra Iran, liksom. Så skjedde det. Noe av det flotte da, men bygget jeg vokste opp i. De første som kom på døra etter politiet var jo da ordføreren og rådmannen. Ordføreren, jeg er jo arbeiderpartimann, ordføreren tilhørte Høyre. Han kom og sa at dette, her står vi sammen med dere, dere har full støtte fra hele kommunen. Og kort tid etter det igjen, etter arbeidstid da, så kom en politimann som da hadde gått av vakta den dagen og sa at Bijan, som pappaen heter, og Masud, dere skal vite det, at jeg støtter dere 24-7. Er det noe, så ringer dere meg. Og han var veldig verbal, da, så jeg kan ikke si alt på TV hva han brukte av ord, men sånn type var han. Og jeg alltid tenker på han, så ble jeg bare litt sånn satt ut, fordi han heter jo Trond Berntsen, da. Og Trond, han kom til oss, var en trygghet for oss når vi hadde opplevd det høyre ekstreme miljøet. Og en del år etterpå så er han blant de første som ble drept på Utøya når han jobbet som vakt av en høyre ekstrem. Og for meg så pleier jeg å dele ofte historien om Trond. Det ene er at for en fantastisk mann det var da, som kom og var en trygghet for oss i en vanskelig tid. Men det er også en historie som forteller at kampen mot ekstremisme aldri må være en sånn kampanje her og nå. Du er nødt til å jobbe med det hver eneste dag.
Hvorfor ble det Arbeiderpartiet for deg? Du startet litt med liksom, hva er det beste med Norge? Da, ikke sant? Det er folka, og så er det, som jeg nevnte, også frivillig, og at vi tar vare på hverandre, men altså samfunnsmodellen. Da. Det var det som gjorde at jeg meldte meg inn i Arbeiderpartiet. Det er mer enn som så. Din far hadde jo en viss romantikk knyttet til Gro Harlem Brundtland. Ja, det hadde han også. Altså, hjemme hos oss var det slik at første gang jeg skulle stemme, er sånn, hjemme hos oss så stemmer vi på Gro. Og da var det sånn at Gro var jo utlandet da. Ja, det var vel Torbjørn Jagland som egentlig var da partileder og kandidat, da. Men sånn var det. Det var liksom tre personer du aldri kunne si noe negativt om hjemme hos oss. Det var kong Olav, kong Harald, og da Gro da. Sånn var det hjemme hos oss. Men altså, det var aldri sånn at du må melde deg i en Arbeiderparti. Han var aldri sånn at det valget må du ta selv. Faktisk historien min da, hvorfor jeg valgte Arbeiderpartiet, eller bestemte meg for å bli med politikk, sånn endelig, ta det valget og melde meg inn. Og faktisk at når jeg skulle studere til å bli radiograf, da var jeg på høyskolen i Gjøvik, så ble jeg da sendt til 6 ukers praksis på Elverum sykehus. Jeg kjente jo ikke så veldig mange i Elverum, så tenkte jeg hva i all verden skal jeg finne på her i 6 uker på fritida. Og da fant jeg ut at noe som heter Løiten Brenneri. Og det er ikke på grunn av brennvinnet, altså så slapp av. Men der var jo sånn loftsbibliotek eller utsalg av gamle bøker. Og der fant jeg originalbøkene til Einar Gerhardsen, og så leste jeg de fra perm til perm de der 6 ukene jeg hadde praksis. Og det som slo meg med en gang, at, ikke sant, og jeg har alltid vært en nysgjerrig type, da, spurt mamma og pappa. Det, Iran så var det også en monark, Shahen. Det har vi også i Norge. Iran har jo massevis av olje. Det har vi også i Norge, men hvorfor er det to forskjellige verdener? Og da skjønte jeg at det er den samfunnsmodellen, hvordan vi forvalter fellesskapets ressurser, og for meg så ble det naturlig å bli med i Arbeiderpartiet. Da. Mm. Norge er et kristent land, sier de. Hva rolle spiller det i dette, utformingen av den norske samfunnsmodellen, kristne verdier? Har du noen refleksjoner rundt det? Jeg er jo så heldig at jeg får også lede jubileumsåret Norge i 1000 år. Og det som er viktig for meg da, når vi har hatt de prosessene på hvordan skal vi gjøre det, så må vi også markere vår kristne historie og kultur. For det er jo en viktig del av det norske samfunnet. Og det handler jo om alt fra flotte bygg da, som vi har i alle lokalsamfunn, som er kristne bygg. For meg så kan jeg gå i Bragernes kirke, og for meg også er det Guds hus, selv om jeg er muslim. Og jeg har forsovet for min del, så har jeg vært flere ganger i kjerka enn jeg har vært i en moské. Det er den måten jeg har vokst opp på. Og det har alltid vært en del av lokalsamfunnet mange steder. Da. Men også de kristne miljøene er jo en viktig del av frivilligheten i Norge. Misjonskirka var jo en viktig arena for meg. Så det er en del av norsk historie og kultur. Hvis jeg sier at de verdiene som preger sosialdemokratiet, dette med likhetsidealet, dette med at vi skal tjene hverandre som samfunn, omsorg og så videre, hvis jeg sier at det dypest sett springer ut av kristendommen og preger ikke bare Norge, men hele den vestlige verden, som er den kristne verden, hva sier du da? Ja, altså jeg vil jo si at hvis man leser litt ideologier, da, så er det jo veldig mange av de samme på en måte, prinsippene som legges til grunn. Hvis du tar utgangspunkt i det mange kristendemokratiske partier bekjenner seg av ideologi, og det sosialdemokratiske partier bekjenner seg av ideologi. Og det handler om dette med solidaritet, medmenneskelighet, altså fellesskapet. Da. Så det er jo ingen tvil om det at du finner jo også historisk sett en stor del kristne mennesker som har også valgt å engasjere seg i Arbeiderpartiet. Det har utviklet seg over tid en fortredelig spenning mellom venstresiden og kristenfolket. Mm. En av de tingene som jeg gjerne vil snakke med deg om når du er her. Vi som er kristne, som har friskoler og som er opptatt av at det skal være rom for å forkynne kristen lære og evangeliet, også når den brytes mot andre idealer i samfunnet, føler et press fra Arbeiderpartiet og Arbeiderbevegelsen. Hva vil du si til oss? Altså, det første som jeg alltid er opptatt av, da, for jeg har også snakket med mange kristne som sier at vet du, det er nesten sånn at det er vanskelig å si at jeg er kristen og tror på Gud og går i kjerka hver søndag. Og sånn skal det jo ikke være. Altså for meg også er tro viktig. Jeg ber hver dag før jeg går ut av hjemmet mitt, og det er liksom for takknemlighet og de mulighetene jeg har fått. Og det å tro på Gud er en viktig del av livet mitt, så jeg pleier alltid å si det, at det er jo flott at vi bor i et land da, hvor vi har religionsfrihet, og
Og ikke bare at vi har religionsfrihet, vi legger jo også til rette gjennom statsstøtte, sånn at folk skal få muligheten til å ha miljøene sine i hele landet. Det er jo ikke tilfelle i alle andre land. Når du trenger bare gå til nabolandene våre, så er jo ikke vanlig med statsstøtte engang. Og det synes jeg er flott, og sånn skal det være. Samtidig så kjenner du sikkert litt meg når du har lest om meg, så mener jeg at liksom noen verdier må vi være enige om skal være felles for oss. Og det er derfor også når jeg har tatt et oppgjør med kanskje det jeg mener at noen muslimske trossamfunn bør ta opp rettigheter for skeive, at de skal ha samme friheten som oss alle andre, om likestillingskampen. Og det er det som er poenget mitt, da. At noen verdier må vi være enige om er felles for at vi skal være et godt land å bo i. Og da må vi tørre å utfordre litt. Og det har jo alltid vært litt sånn, at det kan kanskje være tøft noen ganger, men jeg tror de diskusjonene gjør jo at vi beveger oss. Og det har vært bra for eksempel for Norske Kirken, og det har vært bra for mange religiøse miljøer. Friskolene er helt sentralt i denne problemstillingen. De opplever nå presset økonomi. Du skal slippe å svare for politikken fra dag til dag i Stortinget, for du har en annen rolle. Ja. Men du stilte noe til valg for Arbeiderpartiet, og denne spenningen, vi opplever jo at friskolene kanskje må stenge dørene i inneværende stortingsperiode. De prøver å klore seg over til neste i håp om et skifte. Før hadde vi et forlik mellom Arbeiderpartiet og KrF, og det var liksom garantisten. Er det en fremtid for kristne friskoler som for den saks skyld forkynner at homofili er synd og så videre? Eller skal de stenges med, skal midlene strupes inn da? Altså, jeg tror som jeg bare, jeg skal være litt forsiktig med å gå inn i en del av de debattene, for her er det ulike politiske meninger, ulike politiske partier, så jeg har den rollen jeg har da. Selv om jeg kanskje personlig har en del mening om disse tingene, så skal jeg være litt sånn forsiktig med å gå inn i disse spisse debattene. Men det jeg har lyst til å si, det er at jeg synes jo det har vært en fordel for min del da. Ikke sant? At jeg som er muslim, som vokste opp i lille lokalsamfunnet i Skotselva, at jeg også opplevde hvordan det kristne miljøet er. Ikke sant? Og det at du har felles arenaer å være på, er bra for oss som nasjon, og at det bør være utgangspunktet. Så er det ja store debatter om privatskoler og finansiering av de, og jeg har jo sett at det har vært snakk om bevilgninger og finansieringer, og at det også har vært endringer av politikk på det området. Men det er jo noe med at vi også har menneskerettighetene å forholde oss til, og det bør jo også være en retningssnor da, i forhold til hvordan praksisen på den politikken er. Du startet livet ditt i Teheran. Nå sitter du i det fornemste kontoret på Stortinget. Ja. Hva perspektiv gir det deg på livet ditt og den reisen som du har gått? At man aldri må ta ting for gitt. Og det er litt sånn som jeg startet med. Vi må liksom ikke ta demokrati og frihet for gitt i Norge. Det er vi nødt til å ta vare på hver eneste dag. Og så er det jo sånn at det er jo de kontrastene som gjør at jeg har det engasjementet jeg har. Da. At jeg står opp for menneskerettigheter. At jeg reiser Norge rundt og besøker mye frivillige organisasjoner, enten det er de kristne miljøene eller det er andre. Fordi jeg vet jo at det er det som gjør at Norge er et godt land å bo i, at vi tar vare på hverandre. Så det beste med jobben min, vet du, det er at jeg får anledning til å møte folk i deres hverdag og lokalsamfunn. Og det må jeg si, også tusen takk, for uansett hvor jeg kommer, så opplever jeg at folk tar meg hjertelig imot. Det er kanskje ikke alltid sånn for alle politikere, men jeg opplever det, og det er jeg utrolig takknemlig for. Dere var i København, kunne reist til Stockholm. Da hadde du blitt stortingspresident i Sverige. Har ikke vært like gøy det? Jeg er veldig glad for at det ble Norge. Veldig glad for at det ble Norge. Mor og far, de flyktet fra Teheran for din skyld. De hadde drømmer og forhåpninger for sitt barn. Hva drømmer har du for dine barn? Jeg pleier alltid å si da, til unge mennesker da, at lev livet, ha det morsomt, grip sjansene, men pass på at du har bra folk rundt deg. For livet går litt opp og ned, og har du bra folk rundt deg, så klarer du deg. Så jeg håper jo at han tar sine egne valg. Han er jo 11 år nå da, Så akkurat nå drømmer han å enten bli sånn kjent YouTuber, eller så skal han bli Ronaldo. Så det er, liksom, det er den alderen der. Og stortingspresident skal han i hvert fall ikke bli, sier han. Kjedelig, ja. Så vi får se da hva han velger. Men jeg håper i hvert fall at vi som er nå, klarer å skape et samfunn som gjør at også når de blir gamle, at Norge er et av verdens beste land å bo i.
Stortingspresident Masud Gharahkhani, tusen takk. Masud fra Kopperud, skal vi si det sånn? Masud fra Skotselva. Skotselva. Ja, det er bra. Så fint, takk for at du kom. Veldig hyggelig. Velkommen til denne sesongens siste utgave av Verdipraten, TV-programmet fra nettavisa verdinytt.no. Disse ukene så har vi møtt 8 personer som har en ting til felles, og det at de alle har vært igjennom en prosess der de ble tent for en sak og tok en konsekvens av det ved å gjøre noe med det de tror på. Og dagens gjest, det familiefaren som sa fra seg en trygg, fast lønn ved å si opp jobben under vekkelsen på Vigeland. Nå Svein Kåre Dahl blitt evangelist på fulltid. Svein Kåre Dahl, du kommer jo egentlig fra Karmøy, men så har du bodd på Vigeland, din kones hjemsted, de siste 13 årene. Det stemmer, ja. Og på Vigeland, der vet vi at der startet jo en vekkelse i fjor, og i det aller første programmet i serien vår, Verdipraten, så hadde vi besøk av Arthur Robertsen, evangelisten som talte i de møtene som først fylte bedehuset, og så det litt større nabolokale Betania, som din hjemmemenighet, ja. Og så etter hvert hele idrettshallen. Du har jo alltid vært en kristen, og du var vitne til det som skjedde og ble aktiv i møtene der. Og fortell om ditt møte med vekkelsen på Vigeland. Ja, mitt møte med det, ja. Vi fikk jo kommet oss på disse bedehusmøtene da, på Vigeland. Og opplevde jo at det var sterkt, det var godt. Jeg er jo glad i den musikken, og noen tror at jeg har blitt liksom, satt i den musikken nå etter den tiden, men jeg har jo alltid vært glad i den type musikk, så for meg så traff det jo både musikkmessig og det at det var både en del folk og det er jo litt sånn de gamle tradisjonelle evangeliske sangerne med gitar og band. Gamle, enkle sanger, men dype tekster da. Ja. Så det, for meg så var det midt i blinken. Og så under disse møtene så skjer det jo masse. Vi ser jo at det berører mange. Og der iblant så berørte det jo meg i aller høyeste grad. Altså, som, ja, hvordan berørte det deg? Ja, jeg er jo vokst opp i et kristent hjem og aktiv i menighet i alle år. Hele livet. Men på en eller annen måte så... Så visste jeg nok selv innerst inne, men Gud kom på meg og pirket i, som jeg sier. Så han kom og sa liksom, hvorfor gjør du det? Hva er grunnen til at du har på en måte en så kristen kalender? Så fin og flott kirkekalender. Du er med på alt mulig. Men så var det akkurat så Gud kom og sa, men hvorfor? Sånn, altså, jeg hadde jobb på siden og alt mulig som hadde tatt hoved. Men så er det jo da sånn at han... Akkurat jeg opplever det som man sier, du må komme tilbake til den første kjærligheten. Og så fikk jeg oppleve at han grep inn og tok tak i mitt liv, da, i den jeg var, og hvordan jeg levde livet, og fikk lov å virkelig komme til Jesus og si at dette, det er det jeg vil. Jeg vil tilbake til den første kjærligheten, det er sånn jeg vil leve. Og så tok det ene og det andre, sa det. Ja, hvordan forandrer det livet ditt? Ja, hvordan kan jeg si det da? Nei, altså, sånn som nå, så har det jo forandret det sånn at jeg sitter jo her i en helt annen type jobb enn jeg gjorde da for et år siden. Ja, det gjorde det. Da satt jeg jo som prosjektleder innenfor Telekom og for fiberbransjen. Ja, jeg skjønner at her har det vært en stor forandring, men hvordan var liksom den spira som det begynte med, denne endringen? Det begynte jo... På en måte, så kan jeg si om det begynte før eller etterpå, det er nesten sånn at en er i tvil selv, men
i samme tid så opplevde jeg at jeg fikk en sånn ekstrem glede i å sitte og lese Bibelen. Jeg har på en måte alltid vært glad i Bibelen, men jeg har hatet å lese rett ut. Det har vært, sånn, det har vært tungt å lese. Men plutselig så fikk jeg en sånn glede i å sitte og lese i Bibelen. Og både gamle og nye testament og liksom tekster som kanskje i mange år har vært kjedelige og sånn, ikke gitt meg noe. Så plutselig så åpenbarte det seg ting i samme tida som dette skjedde. Da. Så det gjorde at jeg fikk på en måte en sånn en mer søken i Guds ord, og en mer søken etter det han hadde allerede gitt oss i sitt ord. Da. Så det skjedde jo på en måte i samme renne. Ja. Og førte jo med seg at en er mer åpen for hva Gud gjør, hva den Hellige Ånd gjør og sier. Jeg skjønner, og etter hvert i dette så begynner du altså å kjenne på at kanskje det kommer en forandring i hva du skulle gjøre i livet. Du var inne på at du hadde en veldig grei jobb, forstår jeg, med et firma som drev med fiberutbygging. Og, du er gift, du har tre barn, ting var jo greit, men det kom en tanke om en forandring. Hva skjedde? Ja, det kom veldig konkret. Historien rundt det har jo delt mange plasser over tid, men jeg hadde jo noen veldig sånn konkrete besøk, eller ikke besøk, men mennesker som kom inn i livet da, og så sier at på en veldig ydmyk og fin måte så opplevde at de hadde en hilsen fra Gud til meg. Og den første var jo i påske, onsdag før skjærtorsdag, midt på butikken på Vigeland, der butikken er mitt hjemsted, og det var en mann som ikke bor på Vigeland. Jeg opplever jo litt sånn at jeg kjenner jo hele butikken, det gjør kanskje ikke han. Men han kom og for å ta kort historien da, så er det jo det at jeg har på meg blå lue den dagen. Jeg går normalt sett ikke ute blant folk med lue. Det er bare, ja, sånn er det. Og så er jeg normalt sett på Rema, for det er liksom der jeg er kjent. Men jeg har fått beskjed av kona at jeg må hente noe på Coop. Så jeg går på Coop, og når jeg entrer butikken da, så ser jeg en mann veldig tidlig som står borte i ene enden av butikken og følger meg på en måte med blikket. Og når jeg nærmer meg mannen, så sier han at jeg opplever at Gud har sagt at jeg skal snakke med en med blå lue i dag på butikken. Der sto jeg med blå lue på den butikken. Og så ber han for meg midt på butikken, eller han spør jo fint da, om han kan be for meg på butikken etter en liten prat. Da. Veldig fint. Ikke noe spesielt med den i det hele tatt, egentlig. Ja, det er jo litt spesielt å be for noen butikken, kanskje, men ellers så var det ikke noe veldig spesielt med det. Men så ønsker jeg altså på en måte å si til han etterpå at det var så fint, tusen takk for at du var frimodig, liksom. Og når jeg da gjør det, så sier han, dere er mer her, kan jeg få lov å be igjen? Og da er det litt mer, da kjenner du at det griper tak, da. Og så kom han med en hilsen på en veldig fin og ydmyk måte med at han opplever at Gud ville han skulle si det, en hilsen til meg. Dette her skjer som sagt onsdag rett før skjærtorsdag. Det fører ut til på en måte at en går veldig i bønn og veldig sånn i søken etter hva er dette da, Gud? Hva vil du nå? Og for å prøve å gjøre en lang historie kort, så skjer det noen uker etterpå på når vi har møte på vekkelsesmøtene, jeg flyttet til Betania, og under det ene møtet, så opplever jeg at jeg ønsker ikke å gå frem til forbønn. For jeg har fått en hilsen, og jeg ønsker ikke å gå frem til forbønn, for da vet jeg at jeg er for nærme plattformen. Jeg vil ikke dele det. Jeg vil ikke opp og si det. Men i den hilsen faktisk, så ligger dette her med sett og hørt, da, som kommer tilbake til her. Med apostelens gjerninger, kapittel 4, vers 20. Den hadde jeg på en måte fått da. Og så opplever jeg jo at det er et ektepar som ber for meg. Og så bringer de et budskap i samme retninger. Han på butikken hadde gitt et sånt budskap, og nå kom det litt mer spisset. Og så ja, skjer det et par ting i det møtet som berører veldig på meg i mitt liv da. Og der igjen så går det noen uker. Så er det en ny møtehelg, og så kommer det en ny. Da er møtet helt slutt, eller nesten helt slutt. Og så kommer det noen, og så
har en hilsen som har sett et bilde, og da er det veldig spist budskap, men veldig ydmykt levert allikevel. Det er ingen av de som har kommet og sagt at hør nå her, Gud har sagt, nå må du, sant? Men det har vært veldig sånn trygt og godt, og etter hver gang så har det kommet noen som har bedt inn i situasjonen uten å ha visst om budskapene. Så etter denne serien med hilsener som du opplever at Gud er i, så setter det seg en overbevisning om at her er det et kall til en forkynnertjeneste? Ja, det var på en måte det som på en måte lå litt i det. Og så opplever vi jo at det kommer flere ting etter hvert. Noen som kommer og sier at du tror ikke tida er å gå ut av båten. Når ingen visste at jeg hadde drivet og tenkt på dette med Peter som går ut av båten. Og jeg hadde lagt et bilde med Peter med redningsvest, liksom, sånn for hva trygghet trenger jeg for å gå ut av båten og litt sånne ting. Sånn, altså. Ja, disippelen som fikk oppleve å gå på vannet da han gikk imot Jesus på Genesaretsjøen i Bibelen. Ja. Så da førte det med seg at det modnes i meg og kona. Da. Og når vi kom til slutten av august, så sier kona at kan du si opp jobben. Hvordan var det å ta det valget? Når det kom da, så føltes det helt rett. Og når jeg formidlet det til min arbeidsgiver og mine ledere på jobb, delte jo litt av min historie kort med de, og fikk tilbakemelding at hvis du kjenner på et kall sånn, så er det helt rett. Det er på en måte dumt, for at det var jo ønsket å beholde kompetansen, men samtidig, du kan ikke bli sittende her hvis du har et kall på den måten. Så visste ikke de så veldig mye om kallet innholdet, men de visste jo på en måte litt hva som lå i det, og de visste hva jeg trodde og sto for. Så jeg fikk på en måte en veldig sånn trygghet og en veldig ro rundt det. Og det du gjorde da, det var så å starte den organisasjonen som har fått navnet Sett og Hørt, for å kunne reise rundt. Først og fremst i Norge med evangeliet og forteller om Jesus. Ja. Og navnet Sett og Hørt, det har du, som du var inne på, hentet fra et av de bibelversene som berørte deg, Apostelgjerningene 24, der hvor Peter sier at vi kan ikke la være å tale om det som vi har sett og hørt. Riktig. Hvordan var det å starte? Det var veldig spennende og utfordrende sted for å starte en organisasjon som går rett ut og kaller det en misjonsorganisasjon, med Norge som misjonsland. Det kan jo på en måte være litt rart, for alle tenker misjon, da reiser vi ut av landet, gjerne til Afrika eller Sør-Amerika. Eller det er jo ofte på en måte sånne tanker en setter seg, at det er sånn det skal være. Men så opplever vi at det er store behov i Norge, og det har vi på en måte fått sett allerede med de få reisene vi har hatt. At det er store behov. Men vi fikk stiftet en organisasjon sammen med, vi har et styre som består av meg og kona og to til. Der vi på en måte tror og opplever vi kan bygge en trygg organisasjon, stein for stein. Også at Gud virkelig har kontroll, og han leder i de mest praktiske og enkle ting til de mer krevende og ting som vi ikke har evne til å se selv, kanskje. Hva har dere fått være med på hittil da? Vi har fått lov å reise egentlig stort sett mellom alle typer kirkesamfunn, eller veldig mange forskjellige kirkesamfunn i Norge. Så selv om at vi hører til en pinsemenighet, men så er jo organisasjonen helt separat, den er helt fristilt, den har ingen tilknytning til noe overordnet organisasjon. Så vi opplever at vi kan få lov å reise på kryss og tvers mellom forskjellige, både bedehusmiljøer og norske kirker, og pinsebevegelser, eller pinsemenigheter. Og så ser vi det at når vi får både i enkel forkynnelse, sang, og masse, vi setter mye fokus og mye tid i bønn og forbønn for de som er der, så ser vi det at det der skjer ting. Gud gjør under i dag, Gud gjør ting i dag. Ja. Så senest nå så har vi nettopp vært en tur oppe i Bodø-trakten og på Tverland, og der ser vi på et pittelite bedehus. Mindre enn det på Vigeland, faktisk. Så skjer det ting.
mennesker blir helbredet. Der er søken etter hva Jesus har i dag. Akkurat. Det å gå ut i denne tjenesten, hvordan er ditt liv blitt etter dette? Det er jo bedre enn noen gang. Det er, jeg tror, jeg snakker for alle i min familie, holdt på å si, i mitt hus, at vi opplever at det er godt, det er trygt. Så har jeg tenkt at det økonomiske skulle være vanskelig. Det har Gud kontroll på. Gud har stålkontroll på økonomi. Ja. Og så vi ser det at det er trygt, og kan hvile i han. Og så har jeg en del reise, men samtidig så kan jeg jonglere det veldig, sånn at jeg har mye tid hjemme med familie og barn, og liksom, ja, kan prioritere det sånn. Og så kan familien være med så mye som mulig. Så reiser vi sammen, og ungene er med på det de vil og har mulighet til. Og det er veldig sterkt når ungene selv opplever at de er med på dette og ønsker å be for dette. Når jeg er på reise, så vet jeg at ungene er hjemme og ber for møtene og for det vi er med på. Så bedre enn noen gang. Tusen takk for at du kom og tok verdipraten i dag, Svein Kordahl. Det var siste programmet du har sett på nå i denne sesongen av Verdipraten, der vi altså har møtt 8 mennesker som holder på med noe som har blitt til som en konsekvens av en brand, et engasjement eller et kall, noe de tror på. Vi har hatt spennende historier, og du kan se de alle sammen om igjen, se og høre de og lese om de på verdinytt.no. Verdinytt.no er en klar stemme i mediebildet. Vi gir deg nyheter fra hele den kristne bevegelsen, fra Israel og fra de politiske verdikampene. Og jo flere som abonnerer på Verdinytt, jo lenger ut kan vi nå. Kan du bli abonnent? For 1000 kroner i året så får du full tilgang til alt innhold på verdinytt.no. Du kan bestille nå ved å sende Verdinytt i en SMS til nummeret 1930.